بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد، شارب برودر وسستر، هذا هو ملخص الكتاب، النصائح المفيدة لحياة bin Nasir Han levde i årene 1307 til 1376, etter hijra, rahimahullah, og er en av de berømte lærde fra hans tid. Grunnen til bokutgivelsen Når sjefen reiste til Libanon for behandling i 1373 etter Hijra leste han en bok av den amerikanske forfatteren Dale Carnegie. Lev livet uten bekymringer. Han likte den og ble inspirert til å skrive De nyttige måter til et gledelig liv. Denne boken kan oppsummeres i 22 punkter. Nummer én. Troen på Allah og gode gjerninger. Troen fører til tålmodighet, tilfredshet og overbevisning for det Allah subhaanahu ataala har avgjort. Nummer to Å være rettskafne mot andre i handling og ytring. Godhet bringer godhet og eliminerer ondskap. Nummer tre. Å holde deg opptatt med nyttige gjerninger eller søking av kunnskap. Det distraherer hjertet fra tenking på irriterende ting. Nummer fire å fokusere på dagens arbeid. Ikke vær trist for det som har skjedd, og ikke bekymre deg for det som kommer. Profeten wasallam, pleide å søke om tilflukt. I hos Allah mot uro og sorg. Nummer fem å gjøre mye rikr. Å huske Allah wa bringer ro og sikkerhet til hjertet. Nummer seks å telle godhetene vi har fått fra Allah, både de ytre og de indre. Det bringer takknemlighet og fjerner uro. Nummer sju. Å betrakte den som er mindre lykkelig enn deg. Det fører deg til å takke Allah for det du har, og eliminerer din sorg og uro. Nummer åtte. Å glemme det som har skjedd, det som har skjedd, kan ikke forandres. Og å fokusere på det er unyttig og uvettig. Nummer ni å gjøre du'a, bønn, til Allah Subhaanahu at-Aala. For eksempel be om at Allah forbedrer din praktisering av religionen, ditt nåværende liv og ditt etterliv, som nevnt av profeten. Nummer ti å forutsi det verste som kunne skje. Hvis et problem oppstår, forutsi det verste som kunne skje. Dermed blir problemet ditt lettere og mindre alvorlig. Ta initiativet til å gjøre det. Nummer elleve å ikke holde på med fantasi og illusjon. Fordi det bringer onde tanker og tanker om at noe dårlig skal skje. Dette er en grunn til uro og sykdommer. Nummer tolv Å ha tillit til Allah og være avhengig av Han. Som Allah sa i den hellige Koranen, Sura nummer 65, er nummer tre. Og Allah vil være nok for den som har tillit til Han. Nummer 13. Å være tålmodig overfor andres feil og skadene som kan ramme deg på grunn av dem. Hvert eneste menneske har en defekt, mangel eller noe du misliker. Fokuser heller på de positive sidene. Nummer 14. Og ikke være opptatt av meningsløse ting. På samme måte som du prøver å være tålmodig overfor problemer, bør du først og fremst unngå de uviktige tingene. Nummer 15. Livet er kort Dette nåværende livet, på tross av sitt korthet, er et liv av ro og glede. Ikke gjør livet kortere ved å, ved å fokusere på uro og sorg. Nummer 16. Mye uro og uvirkelig bekymring, mange ting som du har gruet deg til, har ikke skjedd. Ikke la de dårlige mulighetene ta over de flere gode mulighetene. Nummer 17. Ikke vær irritert over skadene påført av andre. Disse skadene påvirker de som gjør dem. Ikke fokuser på dem, fordi da vil de påvirke deg også. Nummer 18 Livssituasjonen din er avhengig av dine tanker Hvis du tenker på ting som fører til nytte, for både religionen og livet vil du ha et godt og lykkelig liv, ellers vil det være omvendt. Nummer nitten Ikke vent på takking fra folk. Hvis du har vært god og behjelpelig mot noen som har rettighet overfor deg, eller ikke har rettighet overfor deg, er det mellom deg og Allah. Ikke bry deg om de sier takk til deg. Nummer 20 Hold deg opptatt med nyttige ting. Unyttige ting bringer uro og sorg. Gjør nyttige ting istedenfor. Nummer 21 Avgjør ting umiddelbart. Hvis ting ikke blir avgjort raskest mulig, vil alt samle seg over deg. Både det gamle og det nye. På grunn av utsettelsen blir man veldig opptatt. Nummer 22 Arranger dine prioriteter. Start med det viktigste, og velg det som interesserer deg, slik at du ikke kjeder deg. Be om råd. Den som ber om råd, angrer aldri. Kjære brødre og søstre.